Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Yes, i dag ser de ikke han med mangleren Kevin. Han har måttet rest på en tur. Han tilbake satt på gamle mappet fordi at det hadde vært store problemer der med papirer og styr og stell. Ingenting stemte med hva Mø hadde informert om. Det var mangel på ting, og det var feil på ting, og ja, det var så mye. Så man slo vel oss en liten tanke om at det kan nok kanskje hende at han godeste Harry har drevet med noe sur der. Ingen vet, men dette vil en Kevin ta, så han er reist av gårde, så han blir borte litt, så de kan da må de ikke slite med kun meg noen episoder fremover, men jeg regner nok med at vi skal få gjort serien like interessant og artig før det. Men i dag så skal vi ta en liten titt. De ikke alle huksa jo det at vi pratet på det at vi skulle ha litt gravehjelp her. Fordi at vi ville ha oss en, jeg skal bare låse døra her, vi ville ha oss en ny silo, så det har jo han onkelen til han Akbar, han drev jo med gravemaskin og styr. Så vi skal ta en liten titt på det, og da tenkte jeg da at vi skal ta sveivet med oss den setoren, med alle huksa jo det, vi kjøpte jo noen traktor. Og det resulterte i at han slo opp på prisen mot å kunne få den traktoren her da, i bytte. Så den skal vi, kan vi bruke til å kjøre litt rundt med i dag, slik at vi slipper å gå. Kanskje. Så da skal vi kjøre ut, og så skal vi ha porten. Sånn at ikke ting står oppe her i dag. Kommer så. Her er det jo så fint med isekontroll og alt. Sånn. Da skal vi ta og reise bort og se. Jeg er veldig spent i dag, fordi at dette her er jo faktisk kjempeviktig da, at det ble bra. Fordi hvis ikke dette her har vært noe særlig bra, så er det mye peng ut til ingenting. Så nå har jo ikke jeg noen referanse på hvordan samme onkelen til han Akbar grev og jobbet og slekt, da. Så vi må bare ta det som det kommer. Jeg tror nok da at vi får oss kanskje en positiv overraskelse. Og så er det disse busskuttene her, da. De vi skulle så absolutt ha fått gjort kål på. Så det er noe med... Oi, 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 oi! Se her, da! Ja, nå har vi referanser på gravinga til han og onkelen, altså. Dette ble jo supert! Hæ? Og så her. Her har vi bakkesilo. Knallbra. Enkelt, kjempesimpelt reisverk over. Dette var jo supert! Litt trøngt på den siden der, men det gjør ingenting. Hvordan ser det på andre siden? Så her, vet du. Her er det innlagt for å kunne kjøre forbi. Knall. Han har laget veg bak her også. Det var jo i hvert fall bra. Herregud, dette ble jo kjempetopp. Også så fint det ble her. Men vi mistet en andel til jordet vårt her da. Men ikke slik kjempemykje, for vi har jo litt jord nedover der. Og så må vi huske på at vi har bak den skogknausen der, så er det noe jordet. Men dette var jo bra, fordi nå er det jo i den favor at Møl dyrt jo reise litt ellers rundt med, og ikke bare stå her, og det er jo positivt for oss da, for vi vet jo hvordan det hadde vært hvis det jordet her hadde gitt meg og Kevin alt det vi hadde trengt. Så greit at dette ble som det ble. Og han har faktisk brukt traktorgraver han. Hvordan i alle land og rike er det han har klart å grave så fort med den der? Det er en prestasjon i seg selv, det. Det er faktisk det. Ja, nei, men nå ble jeg veldig glad. Jeg er veldig fornøyd, altså. Dette var supert. Så nå får vi håpe at han, onkelen hans, ikke kommer og henter opp den traktoren med en gang, fordi at vi skulle jo ha fått opp noe lys med. Og det pratet jo han Akbar på, at... onkelen hans kunne gjøre det også.
Så vi får se hvordan det går. Men nå skal vi ta oss en kjøretur opp til Nappar, fordi at vi må opp og levere traktoren, slik at han har den. Og så må jeg ha hatt bilen min, fordi jeg kan jo ikke drive og farte bare traktor her, og i hvert fall ikke når det til det eldre kaliber. For da ser du at farta på det er jo ikke akkurat mye å skryte til. Så da er det greit å få at den... Og så lykke med å se på litt annet utstyr med, for at hvis det nå er slik jeg forstod det da, på en Kevin, så ville han prøve å få ordnet litt mer papir når han først drev med all den papirmulla. Og da i forbehold til skog. Fordi at det må ha sett oss ut litt skogsområder. Man har ikke vært nede og sett enda, men man har søtt og sett bak kart. Og det ligger egentlig rett inne der med å eie noen jorder. Og det var vi ble enige om at hadde vel vært helt innenfor og kunne ha fått kjøpt den skogen. Så derfor så er det veldig viktig den jobben han Kevin gjør nå da. At han får dratt det i land. Ja. Vet ikke hva. Her er jeg ikke redd for å lete porten stå open, for her er det ingen som kjent å finne på noe bøll uansett, så må vi bare kjøre. Men kjøreturen opp i gammel setor, det er ikke gjort i en håndsvending, så jeg tror jeg skal ta oss og kjøre oppe, og så bare se oss med oppe der. Sånn, nå begynner vi å nemme oss, for nå ser vi butikken til en Akbar. Det var voldsomt det trafikk det var i dag. Jeg synes det har vært så mye biler som jeg noen gang aldri har sett. Jeg lurer på hva det der og der er for noe, jeg. For her er det noen stolper med tøg og alt mulig rart. Merkelig greier. Og nå, denne kjøreturen, den var lang, ass. Herregud, den traktoren her er treg. Åh. Så jeg ser ikke så store problemer i å selge den til en Akbar, jeg, ass. Sånn, så må jeg blinke inn da, så vi ikke får en bil i revet her og får ødelagt traktoren rett foran ansiktet på Nakbar. Nei! Han driver og vasker bilen min! Det er bra gjort. Det er faktisk knallbra. Nå bare parker den her, ja, så skal vi gå ut og så skal vi prate med den. Nei, han har fått inn mer utstyr her også. Henger og... Ja, jeg får ikke bare før overrivring nå når jeg kommer ut. Halloi, Akbar! Halloi, halloi! Ja, så har du vasket bilen min? Ja, polert også. Fy flate, det var service. Ja, ja, ja. Hoho, du har gått over felget også, du? Ja, ja, ja. Det var så regnet. Helt stråken. Ja, det var så regnet at jeg kunne bruke deg som spil. Ja, gud. Ja, nå er traktoren din kommet, da. Ja, bra. Han, onkelen din, han var jo knallflink. Ja, veldig flink. Han var jo kjempeflink. Jobb. Det var det ordentlig skryteverdig, den jobben der, altså. Det er bra, det er bra. Så der er vi kjempefornøyd. Så, men han skal ikke ta med seg traktoren sin enda, han? Nei, han setter opp de stolper. Han skal gjøre det, ja? Ja. Kjempebra. Det blir ordentlig, da blir det lys bort hos oss. Det er bra. Har du fått inn hengere, du, da? Fått inn masse nye ting. Fy flate. Denne her var jo kjempeflott da, for å kunne ta med seg litt utstyr. Ja, veldig bra. Hvor annen moro er du har fått inn da? Fått noe inne her da. Oi, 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 ja. Hvor har du fått fatt i den? Hvem? Den casen. Den jeg kjøpte brukt for noen måneder siden, akkurat ferdig med å pusse opp. Det der var fin traktor, det. Prøve. Sette inn. Starte. Må se her. Kjør! Kjør! Hoho, den gikk fint. Oi, oi, oi. Dette var litt av en traktor, ass. Må ta og kjøre opp på plassen her og snu, og så kjøre den igjen. Og så sterk den, va. Denne her hadde ikke noe problem med å nå maksfart. Han har skrudd opp denne her noe voldsomt, tror jeg. Åh, dette her blir en slik traktor jeg kjent å prøve å få fatt i med i fremtiden, da, vet du. Herregud.
Men nå kan det ikke være noe på særlig på traktorkjøp akkurat nå, for nå har vi brukt mye penger, så det må være litt forsiktig. Ja, men du dæven. Alt er jo nytt inni her òg, jo. Må se, få ryggen inn igjen uten å være borti noe, for da har vi gjort det. Hyttefjøring og hoff. Eneste den traktoren her mangler egentlig er lasteapparat, men det er så synd at det er vanskelig å få fatt i åt her. Den var fin, du. Den er veldig bra. Har du bytta motor i den, hva du har gjort? Nei, bare justert litt. For den der var jo kjemperask. Ja, veldig bra. Kjempeålreit. Jeg ser du har fått inn bortpå her òg. Rundballeriver. Ja. Er det for traktor, eller er det for teleskoplaster? Traktor. Dette er nok noe vi må komme tilbake til det med, fordi vi driver og vurderer om vi skal ha kyr. Ja. Og det med en ting som bringer meg opp til det i dag, da. Fordi at jeg prata med deg om rundballepresse. Står her. Skal jeg følge etter det her. Så du har fått inn det, altså? Ja, jeg har fått inn masse rart. Oi. Rundballepakker, da? Ja, masse skrot, vet du. Skrot, det der er jo den er jo kjempekjekk. Ja, pose opp igjen. Ny lakkert og Hva er det du skal ha for den, da? Hva er det Jeg må sjekke den datamaskinen etterpå. Ja. Her, vet du. Her har du rundballepresse. Kjempegenial. Hva du sa du skulle ha for den? 100 tosten? 100? Jeg syns du sa 50. Du ser der, da husker jeg. Jeg måtte høre. Men du skal ha 50 for den? Vent litt, så skal jeg sjekke mobilsystem. Gjør det. Denne her likte jo jeg særs godt, da. Liten, lettvint. Han har kniver som man kan jo lage rundballer som man slipper å bruke rundballriver på. Det er jo kjempebra. 35. 35 000? Ja, 35 må jeg ha. Sjølsagt. Den skal du få. Den er da solgt. Den ja. Må jeg hente i dag. Ja. Jeg har fått noe gammelt bortpå der òg. Se her, ja. Å! Ha-ha. Skurtresker. New Holland TX32. Er den jeg kjøper av noen en annen plass i Polen. Gjorde du det? Ja. En som heter Harry. Hæ? Ja. Hva sa du nå? Harry. Har du noe etternavn? Nei, jeg husker ikke nå. Harry. Han bor ikke her. Nei, jeg tror ikke det. Nei, da er det greit. Jeg bare har litt dårlige minner med et sånt navn, skjønner du. Å, ja. Men kan jeg se opp inn? Ja, vær så god. Skal vi se her. Oi. Hæ? Det var jo elektrisk trøkk på den, jo. Her inne var det jo så godt som nytt. Veldig bra dashboard. Jeg får bare høre motorganger på den, da. Oi, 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 oi. Denne må vi høre om pris, for denne her kan vi ikke slippe unna, for den vi trenger. Så denne her må jeg spørre om med en gang. Kjempebra. Hvor prisen er på den? Fordi at dette der er slik utstyr vi trenger, skjønner du. Du kan få den for 100 med draper. Er det Draperton? Ja. Hvor har du den? Den står her nede. Den må vi se. Det. Der ble jeg veldig interessert. Må jeg passe på at det ikke handler for mye her, da. Men den skurtreskeren syns jeg var bra pris, og den må vi nok dessverre bare ta. Står her. Den er jo ny. Nesten. Jeg poser opp. Ja.
Dette er jo ganske diger òg, det. Og så lettvint å frakte med Sevilla, da. Da er jo bare å bruke hengende bak på maskina. Slippe å ha med seg traktor. Ja, veldig bra. Det er greit. Skurtresker, det må vi ha, med, skjønner du. Så den kan du bare notere som solgt med en gang. Ja. Og den rundbellepresset? Ja. Du skal sjekke ut prisen på den pakkeren. Ja, vente litt. Ja, da bare står jeg her, jeg. Dette her er jo kjempetopt. Her har vi gjort en bra handel i dag, altså. Herregud. Men da må vi huske på da at vi er ganske langt opp, da. 135.000 nå. Og så får vi høre, da, hvor han skal ha for den pakkeren. Men herregud. Nye dekk er det på nå. Ser ut som han har bytta egentlig det meste her. Oi. Du, tjukken, kom her. Ja, jeg skal komme. Den der, ja. Og den der er en pakke. Det er en pakke, ja? Ja. Og da ble prisen på de to i sammen 14.000. 14.000? Ja. Det er faktisk helt greit. Det syns jeg var topp, fordi at da kan vi jo faktisk pakke to stykk. Så da er det jo én kan kjøre trepunkt, og én kan kjøre bak. Så det er helt i orden. Men du, ja, må bytte slange og den ledning. Vil du ta på deg del? Ja, kan gjøre det. Fordi at jeg trenger ikke hente den rundballepakkeren her i dag, så den kan jo stå litt. Så det går bra. Men da betaler du deler? Ja, det skal jeg gjøre, sjølsagt. For da kan vi gjøre det slik at når du sier fra at denne er ferdig, så kan du komme til meg med endelig faktura, og så betaler jeg den til deg. Ja. For da så du jo det sist gang vi handla av deg, at penga, de kommer. Ja. Ellers orfik. Ja. Det skal vi passe på at ikke skjer. Ja, bra. Men dette var jo kjempetopp. Da tror jeg da at jeg sier da at dette er vel bra for i dag, tror jeg. For det begynner å bli en du del penger. Du kjøper T5? T5? Ja. Har du fått inn T5? Ja, New Holland T5. Hmm. Er det Dublin? Ja, T5. Jeg så bare den store i stad. Hva er den blå sak her er? Den la jeg ikke merke til. Det er skammelig. Hvor i alle land denne her har vel ikke gått mange timer? Nei. 500? 500? Har det vært noe demotraktor, dette her? Ja. Denne må du passe på at ikke Kevin ser. Han liker den? Han liker sånn traktor. Han er helt forelska i New Holland. Ja. Du tar med, da. Ja, nå tror jeg har lagt igjen ganske mye penger i dag, så jeg skal kjøpe inn kyr, vet du. Ja, ja, men en traktor til, er ikke problem. Ja. Jeg kommer opp til deg, da, for at det blir mye mer med å handle i framover. Men jeg kan ikke garantere at vi klarer å få kjøpt en T5, men fryktelig fin traktor. Men du, jeg fikk tips i går. Ja. Nede i den skog, nedenfor butikk. Nedlagt sagbruk til salgs. Er det det? Ja. Hæ? Så bra. Veit du hvem som eier det? Jeg skal finne ut. Kjempetopp. For hvis du hadde villet finne ut det, så kunne du, jeg og du, tatt en tur ned, og så kunne vi tatt en titt. Det kan vi gjøre. For da kan jeg komme opp og hente det. Hva med den Valtra nå? Ja, var det slik at det gikk an til å låne den? Ja. Fordi da var det jo, jeg prata litt på med om muligheten til å kunne låne der slåmaskinen uten dine. Ja, jeg sa det. Du låner den og de slåmaskinen. Ja. Fordi at da jeg må jo få begynt å lage noe rundball. Ja. Og da hadde det jo vært kjempetopp å kunne ha lånt det utstyret, for da hadde jeg gjort det på halve tida. Skal jeg hjelpe deg å kjøre ned noe utstyr nå? Det hadde vært fint hvis du hadde via det.
kan gjøre det. Hvor vil du ha den C-toren hen, da? Jeg kan kjøre den inn, jeg. Ta og gjør det. Da skal jeg ta bilen min ned, og så skal jeg reise ned til traktoren min, og så kommer jeg opp igjen, for da blir jeg med å kjøre utstyr på traktoren nedover EO. Gjør det. Da ellers, så... du kan, ellers kan du låne den til 8. Kanskje jeg skulle gjort det, ja. Det går jo fort. Det går fort. Den gjør 53. Da tar jeg med rumballepressa, og så tar jeg med den frontmonterte rumballepakkeren. Og så ja. Kjører jeg ned med det, og så kommer jeg opp igjen, og så skal jeg bare med å kjøre ned resten. Ja. Kjempefint. Skal jeg bytte den slange? Kjempetopp. Står nøkkelen i, eller? Vær så god, kjør på. Takk. Kjør! Da skal vi gjøre ganske kjapp vending i å kjøre ned utstyr i dag. Oi, oi, oi. Hørte du ikke den lyden, eller? Her var det krefter ut og gikk. Dette her er jo utstyr som vi aldri kommer til å få råd til, da. Dette er for stort og for dyrt, vet du. Men kanskje vi kan få lov å låne litt, da, til blant sånn apper, når vi virkelig trenger utstyr. For det med litt størrelse på. Det hadde faktisk vært kjempebra om vi kunne ha fått gjort. Vi må se. Men han er jo en kjempetrivelig person. Så jeg tror ikke da at han kommer til å si nei. Sånn. Da har vi rumballepakker. Og så veldig fint at vi fikk en trepunktspakker, da. Det hadde jeg faktisk ikke sett for meg at den hadde inne. Så det er bra. Lære noe nytt hver dag. Sånn. Der. Da skal jeg ta med meg presse og pakkerøy, og så skal jeg ta og kjøre det ned på gården, og så bare tror jeg vi sier det slik at vi slår oss nede der. Sånn. Da har vi fått kjørt ned, og da har vi fått plassert rumballepakkeren og rumballepressa, og for å si det slik, det var ingen problem i det hele taket å kjøre rumballepressa etter den traktoren der. Han var jo han var for stor, egentlig, vet du, det var jo helt vilt. Men moro å kjøre slik traktor. Men på tur ned så fikk jeg telefon fra Akbar. Han fortalte det at Mø fikk ikke slått med Valtra i dag. Det er ikke for at han ikke vil låne ut traktoren, det er ikke noe slik, men problemet var jo det at ingen av oss tenkte på det, at det var jo ikke fronthydraulikk på traktoren. Så der setter det jo seg litt kjepper i hjula. Så det som er da, at nå skal vi ta New Hollanden, skal vi kjøre opp, så skal vi ta med oss skurtreskeren ned, og så tror jeg kanskje det at jeg må kjøre opp at Akbar, hvis ikke han får ordnet seg med skyss. Og så må jeg opp at jeg får hentet bilen med, da. Så det ordner seg, dette. Vi skal klare å få det til. Og hvis ikke, så er det ikke bedre enn at det går med en tur, for det er ikke så langt å gå hvis den går rett over jordhuten. Og da kommer vi lettvint opp til en Akbar. Så det skal gå bra. Så da tenkte jeg at nå skal dere få lov til å være med en liten snøgtur i New Hollanden litt oppover. Skal ikke få se hvor massiv den traktoren er på altså veggitten her. Panseret, vet du, fyller jo nesten hele veggen. Så hadde vi møtt noen her, så kunne det vært kollisjonsfar. Skal vi se. Ingen der. Kjenner bil der. Vi må bare slippe den forbi, for vi tek hele veggen når vi skal ut. Sånn. Der, vet du. Hør på den lyden. Alle vet jo det, at jeg er ikke New Holland-fan, men du, det er... Oi, så her, ja! Her er jo Akbar. Hallo, hallo, hvor du vil ha? Ta oss og bare sett den borte i gården der, du, ned ved låven, Akbar, så skal jeg komme ned med skurtreskeren. Og så kan vi få kjørt deg opp, hvis du vil det etterpå. Ja, gjerne. Yes, da skal vi ordne det. Da kommer vi med skurtreskeren, og så ser vi nede der. Ja. Ha det så lenge. Oi. Sånn. Ja, men det var bra da, herregud. Men nå får vi levert mye bra på døra i dag. men vi har brukt mye penger, så vi får håpe da at ikke Kevin med har brukt mye penger. For jeg vet ikke hvor dette koster da, i saksomkostningene og det styret der, altså. Så, ja, men man må nok være litt forsiktig på lommeboka fremover nå. Det begynner å røyne ut, og det er jo en kjempestor sum som skal ut da, når vi skal til med å kjøpe inn dyr. Så, ja,
viktig å passe på, ikke være før ivrig på investeringen. Det får jeg faktisk ikke understreket nok, altså. Men jeg regner med det at de skal klare det. Og nå, hvis det er slik at Kevin får ordnet som jeg har noe skog, og det der med, som han Akbar pratet om, et gammelt nedlagt sagbruk, hvis vi kan få kjøpt det, om vi kan faktisk begynne å produsere for eksempel material da. Hvis det er mulig, nå vet jeg ikke hvordan som er der, men hvis det er mulig, så herregud, da begynner vi å kunne tjene penger. Veldig bra med penger. Hva var det? Den T8-en. Det sto egentlig der den C-toren står, eller? Ja, da kan vi parke den her som casen egentlig sto, da. Han flytter blom på dagen hvis han synes det står feil. Sånn. Det der var moro. Det var faktisk veldig moro, sant? Så da er det neste prosjekt, er skurtreskeren, den man er i. Den er jo kjempesakte gående, så ja. Jeg tror ikke vi skal ta noe on-screen, men vi kan i hvert fall ta oss og koble på draperen, som vi kan ta med oss den i. Og så må vi finne ut hvor vi skal ha den hen, fordi det begynner jo å bli fullt ned i Rosus. Så jeg skal sjekke ut om jeg har litt mer muligheter i det jeg bygget bak ved der den siloen ble sett opp. Jeg vet jo da at de har et slik skur der, men der har jeg egentlig planlagt at de skal lagre bunt. Så, hvem vet. Men det, som sagt, dette er slik vi finner ut da. Det er ikke noe vi behøver stress om nå. Sånn, så må vi passe på, så må vi ikke ta butikkebeggen til nattbar. Der, skal vi se. Det er hengerfeste på den, ja da. Begynte å tenke på dette når jeg skulle ut og rygge innåt, at herregud, jeg har jo ikke sjekket om det er hengerfeste på den. Der. Og så, om jeg har på litt lys, så må jeg varsle løs at vi kommer og er stor etter vegg, slik at jeg må ikke take noen personbiler på turen. Det hadde liksom vært fint. Kjøpte du skurtresker og alt, og så bare pang. Må få nattbar til å pusse opp at hele skurtreskeren etter 50 meter med kjøring. Men, som sagt, dette her er ikke noen særlig fartsmaskin, så jeg skal ta oss og kjøre ned selv. Og så må vi få kjørt opp en nattbar, så da tror jeg da at vi må tjuvlåne bilen til en Kevin i dag. Men det går bra. Så da tror jeg bare at det sier det slik at vi må se oss nede på gang. Sånn, nå har vi fått kjørt ned skurtreskeren. Jeg bare parkerte den her, slik midlertidig. For han står jo faktisk ikke i vegen. Men, hæ? Akbar? Hallo, hallo! Halloi! Du har kommet ned. Ah, har du allerede skiftet slangen uten, du? Ja, jeg er ikke treng. Det var jo kjempetopp. Så, Hvor du vil ha? Jeg tror du kan bare rygge den bort på her, ute i graset her, og så bare slippe den til her. Ja. Men da har du traktor, så du, skal du kjøre opp at selv, du da? Ja, jeg kjører selv. Det er bra. Men da ordner det seg, for da, nå har casen kommet, vi har tatt ned skurtreskeren. Ja, vi har tatt ned alt med, da. Ja, har vi det? Ja, det skal ikke være noe som jeg har kjøpt som mangler noe i. Hva er den frampakker? Den har jeg tatt med ned. Den hang på fronten på T8-en. Ja, stemmer. Så da tror jeg jagger meg med å ha klart alt med. Har du tatt med fakturaen, eller? Ja, jeg fikser etterpå. Du fikser henter etterpå. Bil? Ja, jeg skal hente bil. Du har jo ekstra sete du da, Akbar. Ja, du kan sitte på. Ja. Tør du? Ja, ja, ja. Da skal jeg gå og kjøre inn at bilen til Kevin, også, mens du tar til den, og så blir vi opp så jeg får hente Mercedesen. Ja. Da venter jeg på det oppe på huset. Gjør det. Ja, men det var bra. Da får vi komme oss lettvint opp, og så tror jeg nok det at vi skal kaste oss rundt i dag, og så skal vi legge ned to jorder med gras. Vi må få bare litt produktivitet nå, men dette skal vi ordne lett, altså. Bare få kjørt inn at bilen tenker jeg begynner nå, så. Jeg må ikke fortelle at jeg har kjørt bilen av Spengsen var borte.
Han var så formell når han reiste at jeg sa det til ham at ja, men herregud da, Kevin, du har jo bil. Jeg kan jo kjøre deg. Nei, han skulle ha drosje, så han tok drosjen helt ned til havna, for at vi må jo ta båt her fremme for å komme til den gamle plassen vår. Så han var faktisk, han ville ikke lete meg for lov til å kjøre bilen hans. Det synes jeg var, det synes jeg var snåle greier. Skal vi se, kanskje vi skal ta oss og sette han litt lenger unna da. Det ble litt trangt å komme ut her. Nå er en Akbar klar, hører jeg. Sånn, nå kanskje en Kevin ikke ser at jeg har rørt bilen hans. Sånn. Du er ikke flink til å parkere? Nei, jeg måtte flytte litt på den. Jeg parkerte litt hver nemme den verste benken. Nei, men da skal jeg og Akbar reise opp med oss og bare se oss med der. Der, ja. Du er hard på gasen. Ja, kjører fort. Ja. Men du, Akbar, jeg kom på en ting. Ja. Du var interessert i Mersa mi. Ja. Nere på butikken hos han der lokalforhandleren, vet du, han mekanikeren. Ja. Jeg har aldri handlet hos den, jeg har kun kjøpt hos det. Ja, forresten, jeg kan ikke juge. Jeg har kjøpt en vasstank hos den, da, men alt annet utstyr har jeg kjøpt kun hos det. Så ja. Jeg vil bare ha kunde av de, og ikke kunde hans. Men jeg så på det at han har en gammel pick-up stående nede der. Ok, hva pick-up er det? Jeg tror det er en gammel amerikansk, en... Jeg skal ta oss og få sjekke ut navnet på han. Men jeg tenkte på det at hvis du hadde pratet med han og kjøpt den bilen, ja, så kunne jeg bytte Mersa mi inn i den gamle pick-upen, og så kunne vi gjort en deal inn på prisen på det vi kjøpte nå, eller? Ifra mellomlegg på den gamle til den bilen der. Hva du skal ha for den Mercedes? Nei, jeg må vel sjekke ut da hvor det egentlig ligger til pris, for at den er ikke mye brukt, den bilen. Dette er en forsikringsbil, skjønner du. Fordi at ja, okay. Der vi bodde før, så hadde vi et lite problem. Så bilen min, den som vi hadde der, den var braka da. Så jeg fikk jo at denne her i forsikring, så denne her har jo gått, ja, skal vi se. Han har ikke gått mer enn 10.000 faktisk. Nei. Så bilen er som ny. Du har jo kjørt den, så du vet jo hvordan han er. Ja, farlig. Ja, morsom. Ja. Dette hadde vært bil som hadde kledd Akbar når du skal ut og selge ting. Kanskje. For da... Jeg er Chevy eller Dodgeman, vet du. Ja, men du vet du kan selge den Mersa her for mye peng. Ja, 50 kroner kanskje. 50 kroner, ja. Se! Du, nå tror du må ete knekkebrød her. Jeg tror du er litt svølt inn. Du spiser brunost. Ja, det er faktisk godt. Nei. Men, det jeg kan ta og gjøre, jeg kan ta oss og reise ned til meg selv, så kan jeg ta oss og sjekke ut prisen på den. Så kan jeg ta oss og ringe deg, og så kan du få høre. Er det deal? Gjør det. For da reiser jeg ned, og så ringer jeg deg med en gang jeg har sjekket ut før jeg begynner å slå. Gjør det. Yes, men da, tusen hjertelig takk for handelen, Akbar. Lige måte. Så prates vi om cirka 20 minutter. Greit. Ha det så lenge. Du. Sånn. Du, Thor. Ja. Du, Thor. Skal ikke du begynne med V? Jo. Jeg har sånn kløyber. Har du det? Ja, står her. Aha. Og vinsj der. Og vinsj også, ja? Ja. Prisen på den kløyben da? Venter litt, sjekker. Gjør det, du. Dette her er noe som kan være veldig kjekt for oss. Kevin, han var jo så på dette der med vintervi, så jeg får være snill og høre på han da. Han er jo så frøstall. Den er nyopplakert og pusset opp. Den er ny. 3,5. 3,5? 3,5. Og 4.
Det kan jeg jo faktisk ikke si nei til. Det var flate, da. Da ble det mer penger, da, Akbar. Ja. Ja, men det er helt i orden, det. Men kan dere få lov til å stå her til i morgen, eller? Ja, det går bra. Da kan du benotere deg inn på den fakturaen. Skal jeg gjøre. Men da skal jeg ta oss og reise ned, for da ble jeg litt interessert i det tallet på den bilen min. Og så kan jo du prate med han ned på verkstedet, og så høre hva han skal ha for den bilen. Gjør det. For jeg vil heller gjøre transaksjon med det enn med han. Ja, den er grei. Da reiser jeg ned. Gjør det. Prata snart. Det gjør vi. Kjør, kjør. Yes. Da skal vi fort oss ned, så får vi ta oss en tur på PC-en, og så får vi sjekke ut hva er egentlig den bilen her verdt. Nå vil jeg unødig gjøre noe i fordel for meg selv her. Jeg vil at han også skal ha muligheten til å tjene på det. Fordi han har vært kjempesnill mot oss. Han har jo passet på at vi har fått utstyret vi trenger, te vi trenger det og slike ting. Så vi får finne reelt en pris, og så får vi finne reelt et tap jeg er villig til å ta, da. For at jeg kommer til å servere bilen vi har til han med et tap, det er helt greit. Men så får være litt på gassen her i dag. Noen små forbikjøringer, det får vi tåle. Jeg har ikke sett politiet enda, så jeg tror neppe da at det er noe voldsomt mengde med kontroll her. Håper jeg. Fordi at nå kjører jeg litt vel over fartsgrensa. Vi må se hva det er. Oi, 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 oi. Der var det en liten autosave ute og rippet. Vi må se. Nå må man passe på at jeg tar rett innkjøring opp med noe. Jeg har en liten tendens til å ta feil innkjøring. Og det er ikke bra. Nå holdt jeg på å gjøre det igjen, som de kan se. Den kommer så fryktelig fort på. Vi skulle egentlig hatt en annen mulighet for å kjøre inn på gården vår. Som hadde sleppt å kjøre inn i her, for at det her er det trangt, altså. Det må jeg virkelig si. Da skal vi springe kjapt inn, så skal vi finne ut hvor den bilen her er verdt, og så skal vi ta en telefon til en Akbar, så han kan få vite differenser, da. Vi må se. Wow. Skal vi se. Bil. Altså, Herek kom opp i euro, det er en eller annen merkelig ting, men han er jo på egentlig en bil til ganske mye peng. Hvis at de kunne hatt den helt ny igjen, så hadde det jo vært nesten egentlig 300 000. Men det skal ikke en Akbar betale. Nå var det. Jeg skal ta oss og gå ned, og så skal jeg ta oss og ringe til den, og så skal jeg høre med den hvor den endelige fakturaen ble, og så skal vi høre om han har fått hørt noe pris ifra butikken. Skal vi se her, jeg har telefonnummeret til Akbar. Yes, det har jeg. Skal vi se om den svarer da. Hallo, hallo. Hallois. Halloi. Da har jeg fått sjekket ut Akbar. Ja. Så jeg synes 250 000 er en fin pris på den. Er du gal? Nei. Det er bil til over 300 000, vet du. Nei, ikke 250. Hva du er villig til å gi, da? 100 000. Nei, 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 nei. Må du ha, skal du si, 220, da? Nei, 150. 210. Nei, nei, nei. 180. 205? Nei, nei, nei. 190. Skal vi møte oss på midten og si 200 000 da? Kan du vente? Ja. Så kommer jeg opp til deg i 5 minutter. Jeg er på den butikk. Ja, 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 ja. Helt i orden. Kom opp du, så skal jeg sette på litt kaffe. Gjør det. Da se oss med snart. Ja. Ha det så lenge. Oi. Skal vi se. Jeg får ta oss og koke litt kaffe her da, til han kommer. Sånn, setter på vaskkokeren. Men
Jeg kan ikke slippe den bilen for noe under 200 000, altså jeg vil at han nå skal tjene på det, men jeg kan ikke selge meg så stort tap, men hvis han sier greit på 200 000, så er det innenfor. Ja, nå glemte jeg å spørre ham på telefon da. Hvor er vart egentlig den fullstendige fakturaen? Men det skal vi finne ut over, altså. Så det er en fin bil. Men jeg har ikke behov for så stor og dyr bil, for at jeg bruker bilen min så lite. Kevin har jo bilen sin, hvis at vi skal ut på noen turer der med kanskje krever litt fin bil. Så derfor så tenkte jeg på den bilen som han nede på butikken hadde. Jeg vet ikke om han har pratet med han en duell han i. Så, men for så. Men, jeg skal ta oss og vente på nattbar, og så bare se oss med når han kommer. Der kom han, ja. Hva er det han har med seg? Han kjøpt seg trøkk. Han har kjøpt bilen. Hallo! Hallei! Har du vært så kjøpt bilen, du, da? Ja, jeg kjøpte pakke. Pakke? Ja, jeg kjøpte alt. Ja, men i alle land og rike kjøpte du det trøkk også? Ja, ja, ja. Du er en luring, du. Hvor mye ga du for den trøkken der, da? Akkurat passe. Akkurat passe. Ja, men du, jeg glemte å spørre deg om en ting på telefonen i sted. Ja. Hva er den totale summen på fakturaen? 167. 167. Ja. Men nå gir jeg deg en ganske gylden mulighet på den pick-upen, for jeg vet at du kan selge den og tjene... Hvis du går for 200, så vet jeg at du kan tjene nesten 200 på den, på å selge den i morgen. 195. 198. 195. 198. Så møttes vi der, og så er vi ferdig med det. 195, da får vi henger. Får vi henger da? Ja. Greit. Solgt. Ja. Da vil jeg ha de siste, hvis det er greit for deg da, så vil jeg ha de siste pengene som butikkredit hos deg. Er det greit? Ja, vi fikser det. For da vil jeg ikke ha noe til pengene dine. Jeg skriver bilen over på deg. Og så gjør vi det sånn at jeg kan komme opp til det, og så bare slår vi til den resterende summen på et kjøp, da. Ja. Og da skal jeg gjøre et kjøp som du tjener på uansett, altså, sånn at jeg legger opp penger hos deg. Det er bra. Ja, men det var flott. Ja. Hvor slags henger var du tenkte på da? Den. Den som er der? Ja. Ja, men det er helt i orden. Vil du låne med det henger opp så du får heimtrøkken din, eller? Ja, jeg må nesten det. Ja, men det skal vi ordne. Skal du kjøre Mersh, du, da? Ja, uff. Den er farlig. Skal jeg koble til henger nå til, så du bare kan rygge innpå? Gjør det. Ja, men da har vi faktisk gjort en fortjent handel, synes jeg, da. Så må jeg bare sette av til hengeren der, så han kommer innått. For dette er en mer passelig bil for meg. Jeg liker den bilen, da. Han var jo fin med. Denne her må bare pusse opp den. Han var noe høyere, den Mercedesen der du akbar. Ja, den er litt større. Skal se da at du kjente å dra den hengeren dobbelt så fort opp. Ja, jeg vet. Den bilen din er farlig. Yes. Ja, nå er den jo din da. Ja. Da skal jeg ta... Kom opp og skrive salgsmelding. Ja, jeg skal gjøre det. Jeg skal ta og slå noen jorder, og så skal jeg komme opp til det, og så tek med salgsmelding. Gjør det. Da se oss med etterpå. Ja. Takk for andelen. Hodø. Ha det bra, kjør forsiktig. Da fikk vi jo henger også. Det var jo kjempetopp. Nå har vi fått inn mye bra handel, det liker jeg. Skal vi se, skal jeg bare lure meg forbi her. Han snur der, da er det greit. Da skal vi hoppe over i case med, for nå er det i den forstand at nå må vi slå. Jeg skulle jo egentlig ha gjort det hele dagen, så har jeg drevet på med alt mulig andre art. Så det er gutt at ikke en Kevin er og har fått med seg dette da. Men han kommer til å bli glad når han kommer hjem da, og får se at vi har faktisk investert og investert i lur forstand den gangen her. Så dette her tror jeg ble knakende bra i. Så da tror jeg vi begynner å slå det jordet bak her, at det er en tur til. Det siste jordet vi skal ta, det er det bak butikken. Ikke butikken til Nakbar, altså, men den andre butikken.
For dermed har vi et jorde. Denne traktoren her er så stor den at den går nesten ikke gjennom buskuten her. Skal vi se da. Skal vi bare få få folda ut alt her. Sånn. Dette her er jo skjevt da. Vi kommer til å slå så fort med noe at det kommer til å bare bli bra. Det er ikke alt så veldig mye gras her, ser jeg, så jeg tror faktisk ikke at dette er noe lønnsomt å slå enda. Jeg tror vi bare skal reise rett ned til butikken med en gang. Men da fikk vi i hvert fall testa og se at litt stor traktor, det går faktisk inn bak her da, så det er helt innenfor. Men da skal jeg ta oss og komme meg ned på butikken, ned, så det ikke blir mer vegkjøring, og så se oss med dere der om ett sekund. Sånn, da, nå, her er vi på jordet som vil gi oss mer å hente. Rett og slett. Sånn. Og der. Dette her blir jo kjempefort å slå da, nå når vi har muligheten til å kjøre butterfly, så dette her er bare jo kjempesnilt til Nakbar at vi har fått løp til. Fordi da gjør vi slåtten unna på halve tida. Tenk om vi skulle kjørt her med den bakmonterte slåmaskinen vår, så. Det hadde vært mange turer da, for dette jordet her, det er stort altså. Så jeg tror nok da at det kjente oss, for jeg så på det, at han, Akbar, han hadde en forrive. Som er mye større, og da har jeg muligheten for å kunne ranke sammen dette jordet her på halve tida. Så det kan jo være greit at vi kanskje hører med når vi kunne fått lov til å låne da. Nå må vi jo være litt forsiktig med å spørre han om før mye tjenester. Slik at ikke han blir lei oss. Så, men nå har vi jo ikke spørt han om kjempemye da. Litt demotraktor brukte, sa han jo at han ville drive med, så... Jeg ser ikke på det som noe problem å spørre han om lån til traktor da, i hvert fall. Men den casen her, den var sterk altså. Jeg vet ikke om de kan egentlig tenke over hvor bratt det var opp der de kjørte nå, og hvor fort vi faktisk kjørte opp der. Så det der er jo knallbra. Men den vegen inn her, den var litt liten til denne store traktoren, så vi må være veldig forsiktig når vi skal ut av derifra, sånn at vi ikke er borte i noe, men det er viktig altså. Jeg vet at vi kjører gryktet våre så snart da. Så får vi kjøre oppatt etterpå på heime, og så må vi... Det er et annet jordomveg, men det er litt lengre unna. Så jeg skal ta så forresten informere en Akbar om at vi skal ut på tur i morgen, på litt avstand, og slå. Og høre med en hvor dette sagbruket han prater om egentlig ligger. Fordi, skal jeg være helt ærlig, så jeg har ikke vært nedi på så jordlupen vi skal ned og slå på i Mørgo. Så vi får ta et litt overblikk. Det kan hende da at det ikke er så veldig mye på nede der med, så hvem vet. Må se da. Begynner det å bli litt mørkt, men jeg håper at jeg kan se hvor jeg driver med LL da. Nå har jo folk, vi har sett litt kveldsarbeid, så nå får du ikke an det da. Sånn, passes for den strømstolpen der. Oh yes. Det var perfekt kjørt. Sånn. Men, det begynner å dra seg på, så jeg tror da at jeg skal bare ta oss og slå dette jordet her offscreen. Slik at dette her blir fort gjort. Og så bare se oss med om ett sekund. Sånn, nå er det gjort, og det har vært sent. Klokka er 8:30 på kvelden, og det begynner å bli ganske mørkt. Jeg håper at jeg ikke har drevet og tullet og bommet en hel del her nå, men jeg tror ikke jeg har gjort det altså, men det finner vi ut. Så da skal vi ta og kjøre oppatt, parkere denne casen, fordi den skal utatt i Mørgo, så skal vi slå det andre jordet. Og da, før en reiser og begynner med det, så skal vi ta en telefon til Nakbar den dagen, slik at vi kan få hørt hvor det sagbruket er. Og da må jeg sjekke ut det kartet mitt, slik at jeg vet hvor jeg skal hen. Så jeg litt lett kanskje kan fortelle han Akbar hvor dette er hen. Og da kanskje han forstår om det er litt i nærheten til
to sagbruket eller hvor det er, det har jeg dessverre ikke peiling på. Men det skal vi finne ut. Så nå er vi i hvert fall på tur hjem. Dette her var godt å få gjort, og så for en dag, for en bra dag, rett og slett. Nå har vi jo fått kjøpt inn så mye bra utstyr, og vi har gjort så mye bra, så jeg kan tenke meg at han blir vel fornøyd med innsatsen vår SAS enn han Kevin nå, da. Sånn, skal jeg bare ta porten, for det kan være greit å gjøre på natterstiden om ikke annet. Sånn. Bilen, den står der, den kan bare få lov til å stå der. Casen, den skal vi som sagt bruke av, så den bare kjører min her. Så har vi den stående lett tilgjengelig, og så ser vi den når vi starter dagen vår neste gang. Veldig fin traktor. Synd at denne ikke kan bli, men jeg har ikke, vi har ikke penger til å investere i det med nå, altså. Vi må huske på det at vi skal ha inn kyr, og det er viktig. Så det. Nei, men da, som sagt, produktiv dag. I hvert fall utstyrsmessig, og ikke minst vennskapsmessig når det gjelder den appen, for det er veldig viktig. Og vi har startet opp med alt som skal til for å kunne ta imot kyr, og det er i hvert fall viktig. Så tipp topp, tommel opp, bra episode. Så får vi se hvor lang tid det går på en Kevin før han er oppått ifra gamle plassen. Jeg håper da at det ikke går for lang tid. Så er han på plass satt og tilbake, og ja, da vil ting begynne å bli som normalt. Så det. Nei, men da tror jeg bare at det sier det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!